tips på under ett minutt. Anette Asperen heter jeg, og i dag skal vi se på S-kurve. Og hva nå det? Jo, det akkurat sånn som det høres ut som. Det en S-kurve, altså eller en S, eller en slange om du vil. Du kan lage det med kroppen for de som du fotograferer. Da kan du liksom bare ta hofta ut, så blir det en kurve i kroppen, kontra om du står rett opp og ned. Eller sånn som her, så har vi veien som en kurve. Altså, det gjør at blikket vårt følger veien innover, så det stopper ikke på hunden og jenta. Så hvis det hadde vært bare trær bak, så hadde vi bare stoppet opp, men her vil det bare blikket vandre videre, og vi får en helt annen opplevelse av bildet, og det forteller mer en historie. Hvis du fant dette interessant, følg meg gjerne for mer,